Midt i Atlanterhavet ligger en øy som ikke eksisterer på noe kart. Blant de som bor der kalles øya for La Bofnia. En sen vinterdag våkner en ung mann opp på den hemmeligholdte øya. Han er naken og befinner seg i et mørkt rom. Han husker ikke hvem han er eller hvordan han kom dit. Det er som om han kommer fra ingen steder. Mannen føler seg rar. Kroppen kjennes stiv og merkelig når han beveger seg ut. Men han er ikke dårlig heller. Han føler i hvert fall ingen smerte, heller ikke kulde. Det regner, men det plager ham ikke. Og ut av munnen hans kommer det bare rare, gutturale lyder. Mannen blir tatt hånd om av øyas myndigheter. De gir ham et navn og et yrke. Johannes van der Linden, arkivar ved øyas byarkiv. Og han møter andre labofniere, mennesker som ham, uten forhistorie. Langsomt går det opp for Johannes at øya er bebodd av levende døde, og at han, etter alt å dømme, er en av dem. De nyankomne på øya blir raskt integrert i samfunnet. De lærer å imitere menneskelig atferd. De lærer å spise selv om de ikke kjenner sult. De lærer å bevege kroppen smidig, og de lærer å snakke. Men fremfor alt lærer de å ikke stille spørsmål. De skal oppføre seg som mennesker, og gjøre jobben sin, og ellers holde fred. Men Johannes sliter med å finne seg til rette. Han søker etter det menneskelige, ikke bare det ytre, men det indre. Å kunne føle, å kunne ha minner, å kunne kjenne noe, om det så er smerte, frykt, glede eller sinne. Og hvem er han egentlig? Har han en gang vært et menneske? For å finne svaret skjønner Johannes at han er nødt for å forsøke å komme seg bort fra øya. Pappaen min pleier å si at hvis du våkner en morgen uten å ha vondt noe sted, kan du være sikker på at du er død. Han mener da ikke bare fysisk vondt, men alle slags bekymringer eller hverdagsproblemer. Og det er noe i det som fikk meg til å tenke på Johannes. Det å våkne opp og ikke ha vondt noe sted, er faktisk mye, mye verre. Jeg likte denne boka veldig godt. Fordi den overrasket meg, og fordi den sa meg noe viktig om hva det vil si å være menneske. Dette er jo egentlig ikke en bok om zombier. Det er en bok om hvor utrolig fint det er å være menneske. Så får vi heller tåle at det gjør litt vondt når vi våkner om morgenen.